Skjønner. Jeg vet ikke hvorfor du Jeg har skrev. skjøyt med en dart. Hvem? På Cookie? stia. Yes, folkens. Da var det første episode av nye serien vår, Ark. Jeg tenkte vi skulle starte med å bygge en mill, eller en... hva heter det på norsken da? Det har jo jeg glemt. Vannmølle. Ja. Vannmølle. Nei, det er jo ikke det. Vindmølle. Vindmølle. Ja, for å produsere litt fortere narkotiks og de tingene vi trenger etter hvert når vi skal tame drager og den tingen der. Vi har jo satt opp en nytt station her for modden vår, CKF. Er ikke det heter det? Jo, CKF. Som er medieval-modden. Der følger det med ganske mye. Der er det veldig mye base-ting, sånn som jeg sier vindmølle, det er vannmølle og de tingene der. Men vi begynner med en vindmølle. Jeg tenkte egentlig å se hva vi hadde liggans. Vi har jo litt grann. Da er jo, har jeg tatt ut meg en liten spot akkurat her, i og med at den er så flat og ganske nærme den stasjonen. Så da blir det... Skal vi se hva jeg sa. 6 i lengden, var det ikke det? Jo. Oi, det er selvfølgelig å bygge feil her. Sånn. Og så blir det sånn. Da er vi på god vei her. Da tar vi med oss de, og så tar vi med oss... Fikk jeg bare to? Nei, den lager enda, ja. Jeg er litt treig akkurat den der craftinga her, altså. Vi må flytte kulegutten. Han er jo, står jo her og driter ned plassen. Vi ser, jeg setter den her, ja. Han står og kikker på utsikten. Vi ser, 4. Der, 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 og der. Og så, der, der, der og der. Sånn. Jeg tror kanskje jeg må bruke kotsen til å sette på toppen etterpå, altså. Det er mye mulig du må. Det er ganske høyt jeg må, faktisk. For det skal se best ut, og det er det vi er litt ute etter. Det er jo det estetiske vi skal kjøre på med her. Sånn. Men jeg skal jo ikke sette den på... Kan bare stå på sine. Ja. Da får vi hente de vi bygde da, der. Sånn. Da er vi så. Undo-ting, måtte jeg på å si. Control-Z. Ja. Det er en fin tool. Jeg ville hatt det i livet mitt. Ja. Da tror jeg det hadde blitt oppbrukt. Yes. Det er mye mulig. Det snakker vi så høyt om. Nei, jeg er ikke nødvendig. Sånn. Og så... Det er egentlig bare å kjøre på med vegger, tror jeg. Der var de. Jeg kan lage to til. Hva er det jeg mangler da? Det er metall, vet du. Vi må ha mer metal ingot, altså. Så da prøver vi med den. Og der. Det er sikkert det, vet du. Se, sånn. 6. Se der, vet du. Der skjedde det noe. Nice, nice, nice. Nå vil vi se, sånn. 5. Ok, ned der. Og så tror jeg faktisk jeg må ha en... Tror jeg må ha en til ut, sånn at den kommer midt i rommet. Det kan vi prøve på. Da vil vi se. Så gjelder det bare å få den til å... Jeg skal ikke ha den på den da, jeg skal jo ha den. For kan ikke den feveren her rygge? Det er ikke ryggespeil på den. Nei.
Ja, vi så. Der. Sånn, og så er det 6. Ikke så nasty tenking nå, gutta. Nei, nei, prøvde. Hva er det den kan gjøre for noe? Det er... Ja, sånn pestle mortal greier, vet du, bare den går 10 ganger kjappere, vet du. Ja, jeg tror det blir litt sånn industrial forge... Ja. Ikke, ja. Som du kan gjøre kanskje flint over til stein, eller omvendt, men ja. Stein over til flint, kanskje, sånne ting. Skal vi se. Her kan du lage drugs. Oi. Du kan lage preserving salt, clay. Og så er det jo spark powder, cementing paste, gunpowder og propellant. Okay. Oi, jeg sulter her, gutta. Sånn! Da, vet du, boys, da er første vindmølla ferdig. Den ser litt rar ut, da. Det har jo ikke så mye struktur i forhold til annet enn lille utstikkeren der. Men den skal jo ikke akkurat se så veldig estetisk ut. Den kommer nok til å få litt endringer innimellom. Jeg lærer meg litt mer hvordan den modden funker. Og så tar vi da og bare endrer på det etter hvert. Men viktigste nå, det er jo det at vi faktisk har ikke én mørtelstein, men vi har to. Så det vil si at for hver gang vi lager én narkotik, så vil det vi få 6 stykker. Det gjelder jo sikkert spark powder og sånne ting også, det kan vi egentlig finne ut av. Da har vi flint der, og så tar vi, skal vi se, vi tar vel, mange skal vi ta til? Ta 30 stykker da. Sånn. Skal vi se hvor mange vi får på den da. Så vi setter inn deg og deg. Og så lager vi 7 stykker. Ja, da fikk vi 84. Så det vil si vi får en ganske god del mer av den her. Så hvis de som bruker CKF-modden lurer på at de skal ha vanlig mortar eller pestel, eller bygge seg en liten vindmølle, så vindmølle er definitivt. Koster ikke så mye heller, det er jo metal ingot og de tingene der, men du trenger jo ikke å lage en hel fasade, sånn som det her. Hovedsak så trenger man jo egentlig kun skråveggen, eller bua veggen, en vindmølle,
koster vel, hva det var, 150 metal ingots. De andre koster 5 hver lage, pluss stein. Og så har du den. Den koster, ja, hvor mange var det igjen da, tror jeg? Skal vi se. Den kostet ja, litt cementing paste og de tingene der, men det er, stikk det en beverdam, så har du det med en gang. Men 150 vanlig metal, så ingen ingots. De trenger jo selvfølgelig da ingots, da der har du 5 ingots på den, og 5 på den. Så det er jo ikke gærent, rett og slett. Det går, vi jo går ganske fort, og så trenger du selvfølgelig en av paradida, men alt tar 5. Så lag deg en forge, og get to making. Så da sier jeg takk for at du så på første episode av Ark. Det er ikke så mye spennende akkurat nå. Vi må jo få bygget opp det meste. Spiller jeg litt alene og litt sånne ting. Equinox måtte dessverre stikke i løpet av episoden her. Men vi fikk jo i hvert fall bygget opp vindmølla vår. Så som sagt, den ser jo... Jeg er ikke fornøyd med utseendet, men det kommer. Så håper jeg dere tuner inn for neste episode. Den kommer nok i løpet av neste uke. Så får vi se hva vi finner på da av sprell. Det kommer nok til å bli mer bygging nå i begynnelsen. Kanskje vi switcher litt om og tar noen dinosaurus her. Kikker litt på dragene. Er det noe sånt nå? Så ja. Det er vel ikke noe mer å si enn det. Ha det bra!